Ned til en to venstre 50. To høyre I veidelet, omgående en venstre. To høyre rundt bygget. En venstre. Etter den ene høyren, ja. En venstre igjen. Skal vi rundt den her jævla tøtten? Nå skal vi inn her. 150, 4 venstre, 3 venstre til en 2, kniper 2, 150, 1 høyre, 150 meter til sjikane, inngang høyre, 2 venstre, 200, 2 venstre, 150 til en 1 høyre, 30, 2 venstre, 100, 1 venstre, åpner og nyper, 1 høyre, 1 venstre, 30, 1 høyre, 50, 2 høyre, 75, ned til en 2 venstre, 50, Enda en til jo. Ja. To høyre veidelet, omgående en venstre. To høyre rundt bygget. En høyre, en venstre. En venstre. Fire venstre til en 3 venstre, nyper 2. En venstre åpner og nyper en. Hvis det enda runde til. Nei. En høyre, en venstre, 30. En høyre. 50. To høyre, 75. Ned to venstre, 50. Jeg mener vi skal ferdig nå, ja, altså. Jeg trodde det var en til, ja. Jo, det 3 runder til venstre. Ja. Første, andre og tre til venstre, fjerde til høyre. En venstre. Hva fytt I helvete for en bane. Det gøy. 4 venstre. 4 venstre, nipper 2. 150. En høyre I veidele. Sjikane inngang høyre. Venstre 150.
Veidele, én venstre.